Superveteranen Harald Stenvåg er Norges mestvinnende rifleskytter gjennom tidene. Og i en alder av 62 år er han fortsatt et av de heteste navnene på landslaget. Snart skyter han verdenscup i USA og blir med det tidenes eldste norske idrettsutøver i en verdenscupkonkurranse. Hvis du ikke tør når det virkelig gjelder, da vinner du ingenting når det virkelig gjelder heller. Det nytter ikke å bli forsiktig og redd. Det er erfart. Det lønner seg ikke. Han har erfart litt av hvert gjennom en hel mannsalder i idretten, skytterlegenden Harald Stenvåg. Ja, finstasen er, har jeg måttet tatt på en tralle da. Siden den internasjonale mesterskapsdebuten i 1974 har han skutt inn en medaljesamling svært få idrettsutøvere kan vise til. Ja, det er sikkert. Jeg tipper 48,5 kilo. Det er 40-50 år med blod, svett og kan vi si gledestårer da. Fordi Stenvåg nå har nådd pensjonistalderen, satser han kun på øvelsen 60 skudd liggende. Det gir både fordeler og ulemper. På trening så skyter jeg faktisk mer, siden jeg konsentrerer meg om én gren, så skyter jeg høyere resultater nå enn jeg gjorde før. Men det jeg merker det på er kanskje at jeg, i og med at jeg da satser én gren, er mye vanskeligere mentalt å ha suksess bare når du har én sjanse enn når du hadde tidligere hadde jeg tre. På Jordbru skytterbane i Bærum forbereder Stenvåg seg nå til en ny verdenscupkonkurranse. Ingen i Idretts-Norge har deltatt i verdenscup i en alder av 62 år før. Selv er han ikke redd for å konkurrere mot de som er både 30 og 40 år yngre. Jeg har jo trent gjerne 30-40 år lenger enn dem, så det er en kjempefordel. Hvis jeg skyter opp mot det jeg har gjort på trening, så har jeg god sjanse for å komme til en finale. Første skuddet, jeg satt til venstre. Og så var det riktig vind på to skudd, 10-7-7, og så holdt jeg helt ut i åtteren, lot vinden drive skuddet inn der. År etter år har Stenvåg vist landslaget og Olympiatoppen at alder bare er et tall. Idrettscoach i Olympiatoppen, Dag Kaas, gir oss en nærmere forklaring på hvorfor Stenvåg fortsatt presterer på toppnivå. Det er få skyttere som har skutt så mye og trent så mye som Harald Anvold. Og nå er det selvfølgelig mindre trening og mer kvalitet, kanskje på de øktene han har. Men det er jo fordi han skyter mye og har et talent for dette her. Så det, vi må ikke se hva han gjør nå, vi må nesten se hva han gjorde før, hva han flyter på. I 97 forsøkte han å legge opp noe som endte i skivebom. Opplevelsen rundt dette ga han lysten til å holde på i det uendelige. Den erfaringen jeg gjorde da var det at siste året da, så gikk jeg rundt og så ha det til alle disse skytebanene jeg ble glad i da, og alle de venner jeg har fått rundt i verden. Slik at det ble veldig negativt å dra på skytebanen i World Cup i München for eksempel og rundt. Så da bestemte jeg for at nå skal jeg aldri si at jeg slutter å skyte. Jeg lar det bare gå over av seg selv. Og det kommer det til å gjøre. En gang. Langt der fremme.